Gabrielle. I threw some chords together, the combination D, E, F. It's who I am, it's what I do, and I was gonna lay it down for you. I tried to focus my attention, but I feel so ADD. I need some help, some inspiration, but it's not coming easily. Det som er så utrolig deilig med deg, det er at du er en artist som det er så tydelig at du har noe på hjertet, og så klarer du å formidle det til meg. Du treffer meg rett inn hver eneste gang. Tusen takk! Dette her var liksom gjort med masser av overskudd. Det var lekent, det så ut som du var superkomfortabel og kunne holdt på i det uendelige. Dette var dritkult, Gabrielle. Tusen takk! For min del er jeg veldig usikker på dette låtvalget for din stemme, men det er jo ikke din feil. Jeg synes at det hørtes litt rusha ut veldig mange steder på verset. Og jeg digger jo stemmen din, og det er akkurat derfor jeg hadde ønsket at du fikk flere typer låter hvor din stemme fikk leve. Det kommer, det kommer. Du kledde den perfekt! Gabrielle!